Hallo alle sammen, jeg må gjøre den testen her ute, for det er fortsatt små barn som er våkne, og det blir så mye bråk. Så jeg må gjøre det, men nå gjør jeg det. Det er en gravmaskin der borte. Det er aldri fri å få husvar. Uansett, jeg skal teste den her. Sponsa av min mor, faktisk. Hun hadde kjøpt den, og hun bare, nei, du kan få den, jeg vil ikke ha den. Og, ok, jeg skjønte ikke greia der, men la nå det gå. Hei mamma, forresten. Jeg vet, hun pleier å se episodene mine. Dette er Urge Holiday Flavor, Fruity Flavor. En nyhet. Ryktet skulle være at dette skal liksom være deres svar på julebrusen. Og den konkurransen er beintøff i Norge, altså. Så ja, ja, vi... Lukt. Ah, lukta veldig godt. Veldig godt. Mm. Ikke like kraftig som lukta... Ja, men... Smaker ikke tradisjonell julebrus, det er det ikke. Jeg er vanskelig for egentlig pinpointen, men skal vi se hva det står her da, guarana, citrus nok og guarana, det er det. Men den er uten sukker. Vet du hva, jeg synes den var ålreit, kjempegod, egentlig fint substitutt for vanlig urge. Kraftig og god smak på den. Men det er ikke noen helt revolusjonerende for min del da, men jeg gir en sterk 4, det fortjener den å få. Har du prøvd den? Si din mening i kommentarfeltet, eller så håper jeg alle sammen har en riktig god dag. Ha det godt!